Nå du, stå stille. Stopp. Inn først tuppen. Ja. Sette tommeren på tuppen. Prepare opp. Og da med tuppen her. Du opp til den. Følger vi etter det. Stå still. Så når den henger ned, så skal den ha en sånn fin bue her. Så ser den bakfra. Bue sånn. Og bue sånn fra siden. Det var i grove trekk.